Utan ingeniører, inga danning. Jeg elskar å snakke med de døde. Særlig når de får meg til å tenke. Jeg sitter i sola på en benk i Marbella og har ferie. Vel, jeg sitter og les Helmerdals bok Teknikk, kultur, samfunn. Hvem var Helmerdal? Kort fortalt var det han som bygde landet etter siste verdenskrig. Under krigen var han radarforsker og senere pådriver for radiolinjesamband og fjernsyn i Norge. Han var særskilt opptatt av teknologien sin rolle for framvokster av kultur og samfunn. Kort sagt, utan teknologi er korkje samfunn eller kultur mulig. X-Fill Light. Ennå i høst skal jeg undervise i X-Fill Light for ingeniørstudentene mine og treng åndelig påfyll og ammunisjon fra Helmerdal. Studentene mener at emnet er fullstendig irrelevant og bortkasta. Er det det? Dahl begynner fortellinga med den eurasiske oldtidskulturen. Grunnlaget for den er vatningsanlegga. Utan kunstig vatten i ING kunne ein ikke ha produsert mat i overflod. Med overflod kjem samfunnsutvikling, med ei overklasse som kan leve utan å arbeide, og som kan sysla med kultur i staden. De kan bruke tida til å bygge monument over seg sjølve. Pyramidane er det synlige prøvet på velstanden som teknikken har bringa fram. Hvorfor vært ikke teknologiens rolle for gangen i historia påpekt og framheva? Så er det de gamle GRE-karane. Hva har de med verka med? De snakka ned teknikk og handverk. Aristoteles skrev i Politikk, bok III, kap 5, at han ikke anerkjente handverkaren i den ideale staten. De var sosialt mindreverdige. Aristoteles vart de medfar til de to kulturane humaniora versus naturvitenskap, som framleis slit med den dag i dag. C.P. Snaus sa i den kjente redeforelesinga om de to kulturane i 1959 at det var like viktig å kunne termodynamikkens andre lov som å lese Shakespeares sonetar. 60 år etter ser det ut som om Aristoteles' ideal framleis er det rådende. Pådriver for samfunnsutviklinga. Jeg sitter fitra og les om hvordan teknologi opp gjennom historia har vært pådriver for samfunnsutviklinga. Velstand, økonomisk vekst og fravær av svolt og naud hadde ikke vært mulig utan teknologi. Helmerdal viser til ei rekke små steg i utviklinga som har fått stor verknad. Stigbeilen, til dømes, sytte for at mongolane kunne skyte fra hesteryggen med stor presisjon og de medinnvandra Europa. Gutenbergs presisjonsstøy-PTE-typer sammen med spesialutvikla sverte gjorde det mulig å tykla og spreie kunnskap til hele Europa. Dampmaskin fikk mer energi til produksjon enn det dyr og menneske kunne gi. I tillegg kunne ein med vass og jernvegar plassere maskinane der de trong de, uavhengig hvar drivstoffet kom fra. Så er det det faktum at teknologien ikke kan vedtakast eller styrast. Han bare skjer. Atombomba, datamaskin, internett og kunstig intelligens er gode dømme på det. Teknikken er selvkontrollerende, i motsetning til humaniora og naturvitenskap. ME diskuterer framleis Platons filosofi, selv om han er fullstendig avleks, og bruker Newtons gravitasjonslov selv om Einstein kom med ei bedre. Teknikken, derimot, vært nådeløst dømt her og ennå anten verkar han, eller så verkar han ikke. Av den grunn vært teknologien sjølsagd og de med, usynlig, for oss. Hvorfor vært ikke teknologiens rolle for gangen i historia påpekt og framheva? Ifølge Dahl av den enkle grunn at historikarer ikke er interesserte i eller forstår teknologi. Det finnes bibliotek fylte tilranna med litteratur om Napoleon, medan datamaskinens far, Claude Shannon, er det knapt noen som veit hvem er. Når det gjelder teknologi, vært det mest enkel kronologi og biografi. Ingen, med unntak av Dahl, fortell oss om den sosiokulturelle rolla til teknologi. Heller ikke studentene mine er særskilt interesserte i teknologisk historie, selv om de skal være teknologer. Kanskje de umevite har akseptert Aristoteles, dom om ikke å få slippa inn i idealstaten, men heller spiller rolla som slaver og samfunnets dossarar. Ungdommen. Så vært jeg forstyrra av et bussvarsel. Jeg åpner telefonen. Dette miraklet som inneholder 150 års teknologihistorie pakka sammen på en slik måte at ingen lenger forstår hvordan han verkar. Jeg les en kronoartikkel, frykter akademisering av ingeniørstudiene. Der er studentene mine redde for at 2,8% av undervisninga brukt på X-Fill Light kan ødelegge utdanninga dere. De vil ikke utvide sitt eget perspektiv. At ungdom ikke skjønner at de bare er en del av en historisk prosess som de burde lære mer om, kan jeg kanskje forstå, men at lærerne bakker de opp ved å utføre den mest kjente øvinga i akademia, omkamp, gjør meg fortvila. Heldigvis har jeg med en annen bok. Jeg åpner Shakespeares sonetar. På den ene sida originalteksta og på den andre omsett til nynorsk basert på 1912-reforma. Ved å sammenlikne de to tekstene klarer jeg å deschiffrere sonetane, og jeg føler meg som et helt menneske. Kjelde, Helmerdal, 1983. Teknikk, kultur, samfunn. Om egenarten i Europas vekst. Oslo, Ingeniørforlaget. Per Thorvaldsen. pth-hvl.no